Det er spesielt inviterte fra min mote. Så ja, det folk kommer litt mer for å handle julegaver og litt sånne ting når det er litt ekstra rabatt, og det er litt kos med gløgg og koseng og litt sånn. Så det er litt mer stemning. Vi har kjempestore forventninger. Håper på masse folk og julestemning. Men så ønsker man seg også litt sånn, som her da, veldig fin kjole fra Malene Birger, som jeg synes er helt fantastisk. Lena, hva ønsker du da? Sikkert Barbie-dokke som andre. Ja! Barbie, prinsesse Barbie. Ja, du må ha kjole på deg! En del ting til meg selv, kanskje til jul da, til meg selv, men jeg har funnet noe til noen andre også. Hva da? Jeg har funnet noen lys som lukter veldig godt. Det er jo en fin julegave. Og til deg selv da, er det ting du skal pakke inn og skal åpne igjen til jula, eller? Ja, det er noen klær da, fra noen skjerf blant annet. Fra Malene Birger har vi noen fine skjerf. Hele butikken her har jo masse fine klær, så det er jo masse å velge mellom. Jeg hadde veldig lyst til å finne skjerf, da. Et nytt skjerf? Et nytt skjerf, ja. Så da så jeg fikk ut. Jeg vet ikke om man skal ha, om det blir mer uten klær, men den blir i hvert fall mye hjem. Sånn blir det i hvert fall.